Mitt navn Andreas Martin Aanrud, og jeg jobber som CTO i Kvisten Animation i Oslo, i Norge. Og vi skal snakke litt om vår lagring av data. Kvisten Animation har jo levd i cirka 25 år, og har alltid laget animasjonsfilm. Det vi har jobbet mye med er forskjellige variasjoner av animasjonsfilm, som for eksempel stop motion, men nå nylig så har det vært 3D. Et av de kommende prosjektene som vi skal gjøre nå i Dyreparken i Kristiansand, er faktisk stop motion kombinert med 3D. Så vi skal ta stop motion utstyr og filme bakgrunner, og så skal vi putte 3D-karakterer på toppen. Så en kan si Canon-kameraer, Nikon-kameraer, RAW-kameraer generelt, det tar mye plass. og det har vært en utfordring for oss, både i form av transfer og i form av playback, rett og slett. Men vi kan jo gå litt på liksom hva som skjedde når jeg begynte, da. Så en ting som er med film er at film er alltid i lag. Det er aldri ett shot som liksom blir helt ferdig. Det er noe som settes sammen av det og det og det og det, og til sammen så blir det en film. Det er en kompeprosess. Det jeg tror veldig mange glemmer er at oppløsningen på alle disse bildene må jo være full rulle fra første steg. Så du snakker på stop motion, så snakker du i hvert fall ikke 4K, du snakker kanskje 8K pluss minus. Og så går jo dette her inn i prosesset hvor man liksom limer på, knytter sammen og så videre, og der er det jo, blir du skalert ned da, så det er heldigvis ikke like stor plass. Men på den andre siden så er det jo 10-bit fargedypte da, om ikke 12-bit, så ja, det er mye plass. En film er cirka 52 tera. Så historien, når jeg begynte hos Kvisten, så hadde vi en lagringsserver som het blant annet Storage Black Hole. Og inne der så var det a lot of stuff that can't be deleted yet, and panic, moved from P, backup av backupen. Og så brukte jeg et program som heter Discover til å søke gjennom alle filer og mapper. Og da, på moroskyld, så søkte jeg etter faen og prompebæsj og så videre. Og jeg fikk flere tusen treff. Så jeg vil vel si, det kreative er vel ikke bare kreative på tegnbrettet her, det er vel også kreative på engineering-siden. Men det var en liten opprydning som skulle til. Vi måtte komme vekk fra de forskjellige serverne som var i dag, som var Windows-based. Så det var liksom en helt plain Windows Store server med NTFS, som delte en disk som var på en RAID-kontroller. Jeg skal ikke diskutere om det er bedre eller dårligere og så videre, men performance-messig så gikk det greit nok for dette studio å gjøre det på den måten. En må jo si at Windows og storage server er jo billig. Det er jo ikke noe dyre ting. Så jeg ville dra inn endringer, og så fikk jeg liksom en beskjed om at jeg får ikke lov til å dra til Mars, men jeg får lov til å dra til Nordpolen da. Så jeg kunne gjøre endringer som ikke var så nærme. Og vi var jo i live produksjon mens vi skulle gjøre alle endringene. Så designet ble egentlig en speedy produksjonsserver som skal være på SSD-disker eller NVMe-disker, og så skulle være en stor lagringsbulk som skulle liksom være arkiv, lokalt arkiv, og så er det dypt arkiv da, som er LTO eller cloud something. Jeg skal gå inn på litt på da vi gjorde av de forskjellige og hvilken constraints vi hadde da. Fordi vi kom jo fram til bruken av ZFS egentlig litt sånn kost-nytte-veid. Fordi ZFS har en god del begrensninger, særlig i moderne datafarmstruktur. Hvis du skal fyre opp 4000 rendernoder, så er det bare så mye i en IO en server kan gi deg som ZFS.
Så og når du kjører disse scrub-fasene som kjører opp og ned, da vil du også få litt ytelsesproblemer. men jo, vi satt opp da en matrise. Oi, dumt at videoen kommer litt sånn, skal vi se. Hvis jeg gjør sånn. Der, vet du. Ja. Med at vi kom til en type matrise da, hvor vi satt opp litt sånn, hva er det vi kan gjøre med ZFS? Hva er det som er de viktige featurene for oss? Og hvilken features er det som vi skal bruke da, for at designet skal gå opp? Vi endte opp da med at vi skulle gå for størst community, open source, og det var på tiden Freenas. Vi skulle ha ride set. Altså, vi vil ha den checksummen av metadata, den scrub-funksjonen. Selv om det bruker veldig mye CPU-kraft når den kjører, så for filer som skal vare i 5 år pluss, fordi man er under produksjonen i en film på cirka 5 til 7 år, så er det en must. Vi må ha den. Og så har vi den der dynamiske stripingen, som er litt morsom med ZFS. Vi kommer tilbake til det. Og så er det send and receive, det at du faktisk åpner opp en datastrøm som du sender da, fra server A til server B, og ikke enkeltfiler. Så du makser virkelig hastighet mellom to servere hvis du skal kjøre for eksempel backup. Send and receive-funksjonen har også et par kule recursive-funksjoner, så du slipper å egentlig indeksere alle filene for å så vite hvem som har endret seg og så videre, eller ha MD5-checksum. Det er innebygd MD5-checksum per fil. Så den send and receive recursive, fy faen, det er smitt. Og så inline data compression. Vi skal gå litt gjennom de punktene litt sånn gjennom, men før jeg vil si noe dedikert om den, fordi dere kommer til å si, hva faen er dette her på noen av de serverne som vi har valgt? Så det er et par premisser som jeg synes er veldig viktig å få fram. Vi gjorde oppgradering og byttingen mens vi var i produksjon på Sabeltan, så vi kunne ikke ha nedetid. Vi gjorde oppdateringen med et budsjett på cirka 350 000 kroner. Så vi klarte å få en halv peta på 350 000 kroner. Pluss minus. Pluss en produksjonsserver på SSD. Men vi hadde masse trade-offs. Og alle som driver med litt lagring vet at du har liksom en matrise, at du kan velge at du skal ha maks kapasitet, eller så kan du velge maks backup, integritet og så videre, eller du kan velge hastighet. Hvis du går for en Rolls-Royce-løsning, så selvfølgelig får du mye av dette her gratis, så holdt jeg på å si. EMC, Quantum Store Next, de har dette innebygd og er gull på det, men du betaler jo vesentlig mye da. Så en annen ting med ZFS som jeg synes var viktig er at vi får en single namespace, det vil si serveren er en server, og når du jobber med den serveren, så er det den ene folder structuren, den ene mappen du skal jobbe på. Legger du til eller utvider volumet med nye disker, så er det fortsatt samme single namespace. Det er ikke nødvendigvis det lureste, fordi striping på disker og litt i måten ride set og volumes striper disker, så prøver den å kjøre en stripe på alle VDevene dine samtidig. Så hvis to VDevs er fulle og to er tomme, så blir det jo en forskjellig ballast når du jobber med high performance. For vår arkivserver så var det et valg at vi ikke skulle gjøre det sånn. Så hvis du har lyst da, så kan du gjøre en litt sånn der piratmessig greie. Du kan oppdatere en og en disk til høyere størrelse.
Så hvis serveren din kjører, og du skal, du har lyst på de nye 14 tera eller 18 tera harddiskene, så kan du da bytte ut en og en disk i en VDEV og få den med mer kapasitet. Ja, det er masse som tilsier at dette er galt. Ref balansering mellom diskene og ytelse og så videre. Men du kan. Så jeg sier ikke at det er bra, men du kan. En annen ting som er veldig viktig er at hvis du mister en VDEV og tre disker, for eksempel i dette RAID Z2-opplegget, går, så mister du hele volumet. Så selv om bare tre disker i en VDEV ryker, så mister du alt. Det finnes metoder å hente ut noe data sånn og sånn, men det kommer litt an på med kryptering og med kompresjon. Hvis du har veldig høy kompresjon og veldig mye kryptering, så er det veldig vanskelig for deg å finne tilbake gammel data. Jeg tror til og med IBAS ville slite med det. Men ja, det går seg jo. Jeg har mistet en VDEV og fått den opp igjen. Det har jeg. Jeg mistet en god del data. Det var veldig mye som ble korrupt. Fordi igjen, den striper jo på all data du mater inn blir stripet på tvers av alle VDEVs. Så den VDEV-en der og den VDEV-en der, dem jobber sammen og deler data på tvers. Det er ikke liksom noe data i den seksjonen og noe data i den seksjonen. Det er overalt. Så selv om du da mister en VDEV og du klarer å få opp de andre, så vil du jo ha lost da. Hvis du ikke er superheldig og har veldig ikke balansert filsystem. Så litt tilbake til denne casen da. Vi hadde disse fem serverne som skulle byttes. Og den ene av dem var faktisk en VM. Den er litt morsom. Og mitt oppdrag var å få dette til produksjonsserver, arkivserver og deep storage. Vi gjorde matten på Ceph. Fantastisk system. Jeg vet det er mange som bruker det, og mange som forguder det. For oss så ble dette en kostnytte i forhold til størrelse. Fordi med Ceph så skal du ha flere noder, lagringsnoder som jobber sammen. Ergo, du må ha mye flere disker og flere kasser. Vi gjorde et valg om at vi kun skulle ha en kasse for den store arkivet. Og vi skulle heller gjøre alt vi kunne for å sikre data på den mest mulig. Support er også et spørsmål som alltid kommer inn når det gjelder lagring. Who you gonna call? Ghostbusters. Quantum har jeg brukt tidligere, og er dypt fornøyd med supporten deres. Den er kjempebra. EMC var veldig bra, helt til det ble Dell. Neida. Det er sant. Det ble dårlig. Men det er en grunn til at du har lyst til å ha support på lagringen din. Så hvis du ikke er komfortabel med å gjøre dette selv, og ikke er komfortabel med å sitte og svette på fingrene dine når du bytter en disk, fordi du vet at det hele dritten kan ryke hvis du gjør noe feil, så ikke gjør det. Bare ta de pengene, bruk dem. Det er jobben din. Er du litt sånn frik på dette her og synes det er drittgøy og ikke har så du har mye backup, go for it. Min case var at jeg kan heller kjøpe tre store kule lagringsservere og speile dem med hverandre enn at jeg skal gå inn på en enterprise server med support over lengre perioder. En annen ting man skal si er at ZFS og block storage, da må du inn med litt, altså det er ikke noen metadata-kontroller på den, så du kan ikke dele nødvendigvis block storage på tvers av flere maskiner, sånn som enterprise-systemene har. Jeg vet at FreeNAS-gjengen som har bygd noe som heter TrueNAS, har en block storage-støtte med iSCSI.
Men jeg tror fortsatt det er fortsatt at du må mounten på og av og på og av de forskjellige. Så ja, Fiber Channel var gøy på 90 og 2000 og 2010. Fiber Channel mener jeg at det ikke er fremtiden for 2020 og høyere. Jeg mener at vi klarer å komme oss veldig, veldig langt med 40 eller 100 gigabit backbone og 10 gig switcher. På quizen så kjører vi Arista, så vi har 48 porters 10 gig switcher med Arista, og så har vi 40 gigabits backbone. Funker veldig bra, vil jeg si. Vi piker på, når vi render masse data, så piker vi på 38 på throughputen i backbone. Så det går ganske raskt. Som andre ord, nei, du trenger ikke nødvendigvis block storage. Det vil løse seg med Ethernet. Det funker også med Premiere og med video, andre videosystemer. Avid funker helt fint. Det du skal være obs på er at noen programmer er ikke optimalisert for det. Og de som da ikke er optimalisert for det, å kunne håndtere Samba eller vanlig nettverkslagring, den vil ha problemer. Jeg vet, det er en dritkul fyr på NRK som har drevet med Wireshark og målt og skrevet bug-rapporter til Adobe for å få Premiere til å endelig clean up their shit. Så all kudos til Thomas Berglund der. Dritrått. Vår lagringsserver. Vi hadde da produksjonsserveren Speedy. Stor hastighet, lokal, low latency, etc. Så vi kjøpte inn 24 SSD-disker. Og så hadde vi vår store archive-server. Der måtte vi gjenbruke en server. Vi var på budsjett, og så var 40 harddiskplasser ledig. Så der kjøpte vi 34 14 teradisker. Og så hadde vi vårt dypte arkiv, og her gikk vi faktisk for Google Drive med sin unlimited disklagring for business. Helt seriøst, du kan laste opp og laste ned 750 gig hver dag til Google Drive, og hvis du gjør regnestykket på det og du fyller opp med 100 tera da, det er moro. ok, så hvorfor har vi gjort dette her? Jo, det er penger. Jeg skulle ønske at jeg kunne kjøpe Pro-diskene. Jeg skulle ønske at jeg kunne kjøpe de Kingston-kule SSD-diskene. Jeg skulle ønske at jeg kunne kjøpe Intel sine datacenter-series. Selvfølgelig, det hadde vært dritkult, men prisen på dem versus 4 tera Evo-diskene var... ja, det var uslåelig for å si det rett ut. Vi valgte da heller å gå for en løsning som gir oss mer backup og mer overvåkning. Så mellom Speedy produksjonsserveren og Big Store arkivserveren, så er det daglig recursive backup, og det er også 5 dagers backup på Speedy. Jeg kommer til det, det er litt med måten ZFS håndterer data på. Men vi har mye backup av alt sammen, så det er, jeg vil si det er helt trygt. Worst case, skulle vi miste SSD-serveren, fordi diskene fant ut at nei, det her går ikke lenger, da har vi også parallelt på pipeline-siden utviklet Project DIR, Environmental Variable. Så vi kan flytte oss fra server A til server B til server C, eller en eller annen fremtidig et eller annet sted, sånn, for alle. Og det er dritsexy. Så all hail UNC paths, og all hail environmental variables, for å sørge for at det da vil gå. Akkurat nå så jobber teamet, og Jo Jørgens, han jobber med å få dette til å spille like godt på Linux som i Windows. Så et lite prosjekt. Vi kaller det Q Studios. jeg tror det kommer til å bli gøy.
Så denne gjenbruken av 60 Bay disken hylla, så den 60 Bay hylla var en virtuell maskin. Så den hadde en host, og hosten hadde en virtuell maskin, og den virtuelle maskinen var backup-serveren vår. Så den virtuelle hosten, nei, VM-host-maskinen hadde fått presentert et ride. Det ride var ikke pass-through, det var bare som en del av det, og så var det virtuelle VDEV-disker på det ride, som så var disker som ble presentert til backup-maskinen. Ja, det var ikke så veldig gøy. Jeg liker at når du først skal lage en lagringsserver, så skal det være en lagringsserver. Når det skal være en AD-server, så er det en AD-server. Når det skal være en VM-server, så er det en VM-server. Lagring og... Det blir litt mye problem med høy IO, da. Når du har 100 maskiner som skal spørre litt hele tiden. Så hvordan løste vi det? Jo, det var en hypotese, da. Hvis jeg gir Hyper-V-diskene, de nye 14-tera-diskene, som presentert som singelstående RAID 0-disker. Så en RAID 0, en RAID 0, en RAID 0. Ja. Og så lagde jeg en VM som var FreeNAS, og så presenterte jeg disse single RAID 0-diskene inn til FreeNAS-en. Og la på ZFS. Det funket. Så i ettertid så fjernet vi RAID-kontrolleren, og ja, jeg tror det, når vi booter opp FreeNAS-maskinen, så klager den litt på at de første blokkene på hver disk er litt rar. Men ZFS kom jo heldigvis i etterkant, så that is good. La oss si det sånn, vi lo veldig godt, men det smakte ikke så veldig godt. Men det funket. Så litt sånn utregningen, hastighet, integritet. Vi har jo litt muligheter når vi har alle disse diskene som vi kan komme til å ride opp. Vi kan velge, skal vi gå for kapasiteten? Skal vi gå for integritet? Performance? Et av de hacksene for høy IO på ZFS er jo å kjøre mirrors på alle diskene. Da får du jo en drithøy integritet, og du får veldig høy performance. Hvis vi skulle kjørt RAID Z2 på den store serveren, så får vi mye kapasitet, men vi får veldig mye mindre integritet. Da. Så det vi gjorde var å vi tegnet opp litt sånn regnestykke på dette her, og fant egentlig ganske fort ut at det var ikke helt kul. Så en annen ting som er veldig viktig med å vite med ZFS, det er at du får kun en disk sin IO per VDEV. Ok, så tilbake til liksom hvordan du striper, eller data blir stripet på ZFS-lagring, så samarbeider alle VDEV-ene, og den blir presentert som et samarbeid av disker, men du får kun ion til den dårligste disken av RAID Z-sammenkoblingen du har gjort. Så igjen, ja, mirrors, det vil gå drittraskt for mange VDEVs, men jeg tror vi valgte å gå til RAID Z1 på de diskene. Men på den store diskoren så valgte vi det største vi kunne. Så det vi endte opp med var noe som så ut slik. Så du kan miste en disk per VDEV på SSD-hylla. Så det er 6 SSD-disker kan gå, bare de ikke går sammen. Og du kan miste en god del disker på Big Store-diska, diskhyllen, og vi har plass til, på grunn av 60 Bay, så har vi plass til 2 hotspares. Hotspares er sykt viktig. Når du setter opp et lagringssystem, så vil du ha hotspares, fordi du vil ikke at den disken skal ryke på natta, og du sover.
da skal hotspillen kunne kicke inn, begynne å rebuilde, og prosessen skal helst være ferdig når du våkner. Det er selvfølgelig store issues med å rebygge 14 teradisker. Det tar lang tid. Men jeg må si, det tar kortere tid på ZFS enn det har gjort på en RAID-kontroller, som jeg har sett. Mye kortere tid, faktisk. Jeg tror vi klarte å rebygge en 14 teradisk på 1,5 dag, 2 dager. Mens de fleste, når du reinitialiserer et RAID, så tar det jo gjerne en uke på de store størrelsene. Så det er sånn ting å ta med seg videre. Ja, vår eminente stor server, den er litt kreativ. Jeg skulle egentlig legge inn her et bilde som jeg tok her. Jeg skal bare dra det fram. Jeg tenker at dere kan se på det bildet. Skal vi se. Nei, jeg får den ikke. Jo. Nei. Der har vi den. Det der, damer og herrer, det er en scrub. Den går over helgen hos oss, og en scrub leser alle filene dine på lagringsserveren din. Så har du 500 tera, så leser den ganske mye filer. Og den faktisk leser alle sammen. Så hvis det er en disk da som begynner å gå, eller et eller annet som skjer et eller annet sted med dataen din, så vil filen bli rørt på den disken, og du vil få en smart error, så du kan agere på dritraskt. Vi kjører disse scrubbene en gang i måneden, så det er siste helgen i måneden, så kjører den en scrub. Og det går, de starter litt tidlig på fredagen, og slutter litt sent på mandagen, så 4 dager så har den lest da alle filene på serveren. Det er litt gøy. Ja. Sorry at jeg ikke la inn bilde, men ja, sånn ble det. Så ja, kreativitet. Det er litt annet som å være i et hønsehus, fordi vi må snike oss litt fram og gjøre litt upopulære valg når vi er på budsjett. Heldigvis så hittil så kommer det alltid noen partnere og venner og bekjente og stopper i hvert fall meg før jeg gjør noe sprøtt og galt. Det kan vel både Petter og David attestere på. Men vi er jo en bransje som jeg mener helt ærlig at vi må åpne mer. Et av valgene for ZFS og Freenas var jo at det var open source. Ikke nødvendigvis for supportens del. Altså, vi hadde iregna det i kalkulasjonene våre, at vi skulle kunne klare å miste en god del data uten å miste noen ting. En kan si Samsung Evo-diskene var litt for kreative, fordi de NAND-brikkene på dem er jo litt crap, for å si det mildt. Og de har jo mye færre NAND-brikker enn det en Enterprise-disk har. Så du får veldig variabel IO, egentlig. Når 4 tera Evo-disken er full på 3 tera, så får du en veldig variabel IO. Jeg stoler på dataen. Det gjør jeg. Jeg stoler ikke på hastigheten. Men det var ikke så far away å flytte over alt sammen. Jeg tror den største overraskelsen var vel egentlig når vi tok RAID set på toppen av RAID-kontrolleren med RAID 0-disker og fikk det til å funke. Det må jeg si var en morsom begynnelse. Det tok jo cirka 3 måneder å balansere ut dataen når vi hadde fått flyttet alt sammen og rocka det inn til en server og gjenbrukt de gamle diskene også.
Men jeg gruer meg til jeg skal bytte ut en og en av de 11 tera, nei, av de 8 tera diskene med 14 tera for at de skal bli dobbelt så stor. For å si sånn, jeg tror jeg ikke kommer til å gjøre det i år. ja, da har vi snakket veldig mye om ZFS og historien om hvordan vi bygde det inn hos kvisten. Nå skal vi gå litt inn på kompresjon. Så, det er veldig mye som har skjedd innenfor hardware compression bare de siste fem årene. Før så vil man si at man skal ikke ha live compression på noe som helst lagring, fordi det vil drepe ion din. Det er noen som mener feil. Så Server at Home gjorde en veldig kul og ganske stor test på en 40 gig VM-klone. Så det de gjorde, de tok og hadde en VM på en superrask NVM-lagring. Og så skulle de klone den VM-en over til en SSD-lagring. I prosessen så gjør de det komprimert. Så impacten på å flytte VM-en fra lokasjon A til lokasjon B var faktisk bitte litt raskere med compression enn uten compression. Ok. Og da går man liksom, ja, men compression bruker masse CPU-kraft, og så gikk de inn og så, nei, den LZ4-compressionen versus G7-compressionen, den bruker faktisk ikke så mye kraft som man skulle tro. Den bruker mye, altså, akseptabel kraft, kan jeg vel si. Akseptabel CPU-kraft. Men der vi virkelig ble overrasket, alle sammen, tror jeg, hele verden, var at ion var, altså wait-timen var vesentlig raskere på den DVM-en. Så bare for å vise dere hvordan dette ser ut hos oss da, så er dette våre prosjekter, og der kan du se compression ratioen, og våre VM-maskiner har en compression ratio på 2,28. I Impact så sparer jeg 2,5 tera med å ha på compression. Og den compressionen er akseptabel for vår CPU, definitivt. På de store filmene, når vi kjører dette stort ut, så sparer vi 5 eller 3 tera på Knudsen 2, og 5 terabyte på Sabeltan. En forskjell her som jeg vil peke ut er Knerten 5, som er midt mellom der. Knerten 5 var mest for oss, så hadde vi lagde Knerten. Paradox lagde menneskene og filmen bak, mens vi lagde dukken Knerten. Så det vi fikk fra dem var allerede redd, komprimert materiale. Eller var det Ari? Ja, jeg husker ikke. Det var i hvert fall video som var i en komprimert måte. Man kan si mye om uncompressed video. Ja, uncompressed video 12-bit er sykt mye data, men compression på video har blitt veldig, veldig bra. Det begynte egentlig med ProRes og Apple, og har gått over til ja, nesten alt. Jeg tror dere kan se mye av det med H265-utviklingen. Den er jo ganske rå på 4K. Og du mister ikke så mye. Du mister akseptabelt mengde med f-stop, altså range, color range. Så da var det ikke så mye for filsystemet å hente, så derfor vil du se at på Knerten så var det bare 1,04 på, altså 11 gigabyte. Men hva vil vi si med compression? Jo, for ZFS-servere, bare sette på spis mer kaker, det går fint, ikke skru det av. Vurder GZIP for tekstfiler,
faktisk. Gjør tester på det i hvert fall. Det som er Gzip komprimerer tekst dritbra. Men litt tregere, er litt mer CPU-insensitivt. Men for men litt på grunn av ZFS måten er bygd opp med litt RAM caching og ark, så kan det hende at du faktisk vil se en ganske høy boost. Ja, øyeblikksbilder. Det var Petter som sa til meg at jeg måtte oversette det til norsk. Jeg er litt for avhengig av snapshots, men jeg kommer til å fortsette med snapshots, sånn at det er i mitt vokabulær. men det er jo øyeblikksbilder tatt av serveren. Og måten det funker på er vel egentlig at du setter opp en, i FreeNAS hvertfall, så setter du opp en periodic snapshot task mot de folderne du skal ta en snapshot av. Og så vil den bare populere disse taskene og gjøre det automatisk. Så for deg som bruker, så vil du bare se snapshotene dukke opp og forholde deg til dem der. Det som en av grunnene til FreeNAS, som ikke så veldig mange vet, er at FreeNAS har bygd inn en støtte for shadow copy. Hva vil det si? Jo, det vil si at du kan gå inn på en fil, og så kan du høyreklikke på den, og så kan du velge previous versions. Og så kan en artist selv hente en gammel versjon av den filen. Du slipper som sysadmin å gå inn i arkivet, klikke deg 2 dager tilbake, hente opp en versjon og tilbake. Glem det. Legg det fra deg. Ikke gjør det. Snapshots er tingen. Det er bare bang, bang, bang. Jeg må si, den spørsmålet om opphentet data har gått sånn. Fordi som regel så skjer feilen nesten umiddelbart, og så vil de ha gårsdagens kopi. Selvfølgelig, mange vil gjerne ha en timekopi, men ja, vi hadde ikke råd til det, sa vi. Og så går vi litt tilbake til disse snapshotene, da de da legger seg der nedover og nedover og nedover. Fordi det er også måten vi bruker til å sende det til arkivet. Så på Speedy-serveren, produksjonsserveren, der beholder vi kun snapshots til og med dag 6. Mens på den store serveren så har vi snapshots hver dag for hele produksjonen, og kan faktisk tracke alle endringene i produksjonen fra dag 1 til siste dag. Og vi kan også lage heatmaps for å se på hvilke mapper er det som har brukt mest. Noen ble litt overrasket når det var temp-mappen som ble brukt av alle ting. Men det er ganske morsomt sånn for analyses del å gå gjennom og se hvor er det vi flytter dataen, hvor er alt sammen, og knytter det sammen. Snapshots er kjempegøy. Jeg har gjort noen feil. Jeg skal gå gjennom de feilene etterpå også. Men jo, det var en ting. Snapshot sender kun én strøm med data. Så hvis du har snapshoten dag 5 liggende på serveren, så sender den kun differansen. Så måten det funker er at snapshot 5 og 6 må ligge på begge serverne for at du skal kunne få recursive backup av snapshot 4. Hvis du har gjort en feil, noe som jeg har gjort noen ganger, hvor da vi genererer for mye data til at vi klarer å rekke overføringen før neste snapshot er tatt, da vil du miste alt av snapshots. Så du mister ikke det som er på produksjonsserveren, men av det som er på den store serveren mister du. Så, rett og slett, det som, hvis du da har dag 7, men ikke dag 6 og 5 på Big Store-serveren din, og 6 og 5 er allerede tatt vekk fra produksjonsserveren fordi dem er over, så vil du miste alle snapshotene dine på arkivserveren og backup-serveren. Du vil ikke miste selve backupen og dataen, men du vil miste alle snapshoten av den. Det faktisk betyr er at du må sende alt på nytt.
et helt nytt image, så at du må begynne prosessen med å bygge snapshot opp igjen. Jeg husker, jeg forstod ikke dette her når jeg begynte med ZFS. Jeg gjorde den feilen hvor vi hadde kun 3 dager snapshots på produksjonsserveren. Og da mistet vi under Sabeltan 2-3 ganger i hvert fall den store arkivet snapshoten. Produksjonen ble ikke truffet av dette her i det hele tatt. Altså ingen. Dette er jo, for dem så er jo dette her helt nytt. Man husker man gikk fra Windows Storage Server liksom. Denne måten å tenke på, det med snapshots og ha mulighet til å høyreklikke på en fil, er så nytt for alle at de har ikke graspet det helt enda. De som har hatt mest tickets på det derimot, dem har jo lært. Men ja, det er en fallgruve. Og da blir det borte. Ops. Det er litt fælt. En annen ting som du skal også vite med snapshots er at hvis du tar serveren og så setter egne snapshot-regler på arkivserveren, og du har snapshot-regler på produksjonsserveren, så hvor du sender over snapshotene til arkivserveren, så vil arkivserveren ha write access, og også kan da si at ja, men mine snapshots er viktigere enn de snapshotene jeg får fra deg, og da blir du resatt en gang til. Så ikke gøy, men lærerikt. Så det vi har er faktisk ganske mange snapshots av ganske mange produksjoner. Selvfølgelig noen svin på skogen, men artistene kan gå tilbake i tid. Vi kan gå og hente renders, og vi kan gå og hente prosjektfiler. Veldig, veldig frem og tilbake. En ting som jeg prøvde ut, det var om jeg kunne sette en egen compression på datasettet som mottar snapshoten. Jeg kunne sette det på i GUI, men i praksis så hadde det ingen betydning. I praksis så var det bare på GUI-en, men siden ZFS send and receive sender komprimert, så dumper den på en måte bare ut det den får, så den dumper da bare ut LZ4. Alright, så enda en sånn FreeNAS feature. Nå skal jeg bare flytte dette videobildet igjen, skal vi se. Sånn, og der. Fordi jeg må nesten ha med logoen til gjengen som står bak featuren. Det er R-Clone. R-Clone er... Det er rått. Altså, det er R-Sync for cloud-leverandører. For dem som har jobbet med Jotta Cloud for eksempel, så har de en egen integrasjon mot R-Clone, og det funker fint. Amazon S3, selvfølgelig. Microsoft Blob Storage. Microsoft OneDrive, til og med. Men også da Google Drive. Så det vi har satt opp på FreeNAS, er at vi har satt opp noe som heter Cloud Credentials, hvor vi da legger inn med single sign-on en key som rett og slett autentiserer med min personlige Google Drive. Ok, jeg har laget en Gmail-konto som heter Data at Kristen, så det er den som den autentiserer mot, men det kunne vært din personlige. Og så er det en times jobb på å pushe filer, så det går filer der hele tiden. Jeg tror vi faktisk kan se på en fil gå nå. Var det ikke det der? Temp. Ja. Sånn går det. Ja, Arne, da går den ikke nå. Den gikk i morges. 11.06. Ja. Den var 100%. Så, det her faktisk funker. Det funker skikkelig bra.
Du har 750 gig du kan transfere hver dag. Og det er, ja, du må bare sette det opp riktig. Jeg tror det er nøkkelen for å få det til å funke. Skal vi se, Q-file 02. Ja. Her er noen checks som skal fullføre, men den har overført filene, så da, ja, den har sikkert stoppet etter checkene. Nei, så det funker faktisk. Vi har noen tera der nå. Og jeg tror jeg har vurdert å gå tilbake til til Type, men jeg er ikke sikker. Det må jeg innrømme. En feature som jeg gjerne skulle ha sett på Type er at Typen kunne støtte ZFS snapshots og kunne ha rekursiv data på samme måte som en filserver. Men jeg forstår at det kan bli også problematisk. Men investeringskostnaden også til en ordentlig type robot med L2-8 er jo litt mye penger da. Så for oss som lever i kulturbransjen, som ikke har statlig støtte, så må jeg vel si at dette her funker bra. Det må jeg si. Dette er min personlige Google Drive, og der er det 16 tera som ligger. På dataen som vi kjørte det meste over på, der er vel 3 ganger, i hvert fall. Så ingen har ringt enda, og det spiller fint. Ja, det var vel egentlig det jeg hadde å si. Jeg tenker jeg kommer til å delta litt på Q&A på IRC eller et eller annet etterpå. Hvis det er noen andre spørsmål som dere har, så er det bare å sende en mail. Vi er veldig pro kule, morsomme, nye tekniske duppeditter her. Og ja, det er vel egentlig bare å si det. Nå føler jeg at jeg har snakket så mye at jeg har vondt i munnen. Så ja. Takk skal du ha. Der tar jeg bildet. En grusom skygge fra kamera på ansiktet ditt. Skygge fra? Ja, mobilen. Der ja. Der ja. Den er... Jeg har mobilen sånn. Der hadde den sånn, du. Sånn? Ja. Ja. Oi, her var det ekko. Jeg hører meg selv 10 sekunder. Er vi live da? Da er vi live. Velkommen til alle seere. Ja, jeg skjønte det var noen spørsmål som hadde kommet inn, Petter. Ja, vi har en del spørsmål fra seere, og de har mye interessant å spørre om. Vi kan bare begynne på toppen, tenker jeg. Ja, ja. Hvor lenge kjørte dere Windows på lagringssiden, og hva fikk dere til å vurdere dere annet? Kort sagt så kjørte vi Windows Storage Server før min tid. Så det var jo han gamle IT-sjefen Alexander Rydmil som valgte Windows-løsningen. Det som overrasket meg var vel egentlig at det var Nextron som hadde anbefalt å satt opp. Men det funket. Altså, gjengen klarte å jobbe, og jobba utrolig godt på løsningene. NTFS gjorde det de skulle, og alle artistmaskinene, litt sånn teit, men vi er beklageligvis ikke på Blender eller Krita for alle enda, så vi kan liksom ikke bytte til Linux på workstations, uheldigvis. Så det er vel grunnen til at man tenkte rent Windows-miljø, ren Windows-laget server. Etter hva jeg har fått med meg, i hvert fall. Men hva som fikk deg til å bytte? Det som fikk meg til å bytte var vel egentlig at jeg... Altså, det var egentlig det med de 5 serverne. 5 lagringsserver hvor du skulle kopiere data fra
den siden til den siden, og så tilbake dit og så videre. Det spilte ikke helt for meg, altså. Og så er det noe med snapshots-funksjonen som bare var helt killer. Vi har to artister nå hvor, som ofte sendte spørsmål om at de hadde overskrevet en fil, lagret dobbelt og så videre. Det at de kunne selv hjelpe seg med å hente sine råfiler, det var gull, rett og slett. Jeg har spart masse tid. Skjønner. Neste spørsmål er det en trade-off dere har gjort i oppsettet som gjør at tail-toleransen ikke var så god? Eller er det en generell ting med ZHS? En gang til, Petter. Det er noen som har kommentert på at du nevnte at dere hadde en V-disk som røyk. Og lurte deg på om tail-toleransen var et egenskap med ZFS, eller om det var balansen dere hadde endt opp med. Det var balansen vi gjorde, fordi det vi måtte gjøre med den, når jeg måtte hacke til Flina-serveren da, ut fra en Hyper-V-maskin, da ble det skjevt balansert. De 14 teradisene som ble satt inn, dem fikk all dataen dumpet i seg, og så måtte de gamle diskene hente inn mer data bit etter bit. Nå er det ganske balansert og fint. I begynnelsen så var det virkelig ikke det. Nettopp. Og et spørsmål her på teknisk. Hva er grunnen til at dere valgte de diskene dere valgte? Nå skal det sies. Jeg elsker et selskap som heter Blacklace, som har kjørt masse harddisk-tester. Jeg hadde sett på de testene de hadde gjort, og der kom Seagate ganske godt opp. Så grunnen til at vi valgte de 14 teradiskene fra Seagate var på grunn av det. Når det gjelder Samsung Evo-diskene, altså, det var 4 teradisker med SSD til 3000 spenn. Det var cheap as hell. Jeg er helt enig i at det ikke er ideelt eller superbra, men med måten vi satt opp, med at det tar daglig backup hele tiden, og så har vi sagt at ok, levetiden på de Samsung-listene skal være 3 til maks 4 år, så skal vi bytte dem. Så det var kost-nytte. Nemlig. Da har vi et litt spørsmål på siden. Hvordan OS bruker du her for å gjennomføre prestasjonen? Jeg kjørte dette på Mac, rett og slett. Nettopp. Da har vi et litt mer praktisk spørsmål. Har dere fortsatt samme katalogstruktur med Npanic og så videre som dere hadde før? Vet du hva? Han fyren som er ansvarlig for mange av de katalogstrukturene, han sitter her fortsatt, og han har fortsatt mappen sin Black Hole. Og vi mobber han vel daglig for det, tror jeg. Vi la ut en screenshot her. Vi kjører et program som heter Discover, som er en asiater som har laget et crawling-program som crawler hele filserveren din og putter alle filene i en søkbar Elasticsearch-database. Dritkult opplegg forresten, men vi søkte da etter Faen og et par andre baneord, og gjett det som eide de filene, det er samme fyr. Så litt jobb med det her, altså. Så er det noen som lurer på stabiliteten her. Har dere noe tall på oppetid, for eksempel på speedy? Det er over et år. Det er mye. Oppetiden, de har ikke gått ned. Vi har tatt dem ned bevisst når vi skulle oppgradere til nyere versjon Flinas. Men vi har med vilje ikke gått over, så vi er fortsatt på Flinas versjon 11.U8. Og vi kommer ikke til å gå over 11.3. Nei, 11.2U8 er vi på. Og vi kommer ikke til å gå til 11.1, nei.
det er veldig mye spennende som skjer på ZFS-miljøet. Sånn insane mye gøy. OpenZFS som har kommet med litt, litt mer kulere funksjoner. Men akkurat nå så er dette her rock stable. Vi har artister kjørende på The Live. Produksjoner går. Og ting har ikke dette ned, altså. Så nei, oppetiden er kjempegod. Hvis vi skal ta ned, så blir det enten for en service, servicepatch, tenker jeg. Mm. Etter å ha hørt så mye positivt om ZFS, så har vi jo et spørsmål som går litt på alternativene. Hvordan vurdering og prioritering lå bak å velge ZFS kontra for eksempel ZFS? XFS? ZFS? Ja, ZFS. Det er rett og slett, sjekksummen er, i hvert fall av de testene jeg har sett, så vil jeg si scrub-funksjonaliteten til ZFS er fortsatt hakket vassere og mer korrekt. Og så er det, det er et større community. Så jeg gikk gjennom litt av punktene på hvorfor vi valgte det eller det, og et av grunnene til å velge FreeNAS som et system var jo at community har over 7000 aktive brukere som er på forumet og svarer på spørsmål hele tiden. Så for vår del så var jo det communityet kanskje mer viktig enn en selve filsystemet. Men vi har vurdert, eller jeg har vurdert selv, at en av våre partnere, hovedkvarteret, de har et ZFS-cluster som vi har veldig lyst til å ta ut test. Men her litt tilbake til norsk film og studio igjen. Pengemessig, hvis vi skulle kjørt Object Storage Cluster, ikke sant, så må jo vi ha flere hardware og flere hyller til å samarbeide. Vi hadde ikke de midlene. Så selv om det har vært veldig kult med distribuert filsystem, så hadde vi ikke midlene til det nå. Nemlig. Så hopper jeg over et spørsmål jeg ikke skjønner, og så krypterer dere dataene for de dyttet over til Google. iClone har en kryptering innebygd med måten de snakker med Google sitt API. Så når de sender filene, så er det kryptert. Men det er ikke mer kryptert enn det. En ting som vi har vurdert, det er at vi kunne pakettere dataene som har GZ-filer, og AirClone har støttefolket on the fly. Så vi kunne ha gjort det rett inn til Google Drive, og det hadde ikke vært ledbart. Men en sånn, altså, det er jo veldig disaster recovery da. Hvis Oslo og våre to lokasjoner med servere skulle brenne, så kunne vi i teorien ha montet Google Drive på en av artistene og latt dem jobbe fortsatt. I teorien. Jeg sier ikke at det er bra. Men vi kunne det. Nettopp. Men vi straks sier for tiden, men vi rekker den til. Lager dere vanligvis et datasett per prosjekt? Ja, definitivt. Nettopp. Et datasett per prosjekt og et datasett per feature. Så der. Vi har over 900 datasett på den ene store serveren, på den big store serveren. Datasettene er satt opp med forskjellige record size og forskjellige komprimering og sånn, basert på hvilken data den skal holde. Nettopp. Et siste spørsmål er, har dere funnet noen måte å holde oversikt over feil på diskene? Ja, vi kjører et, igjen, det er litt tilbake til FreeNAS community. Det var en litt irriterende, men veldig, veldig flink fyr som kalte seg Cyberchock, som lagde en god del scripts som han publiserte der. Et av dem er en smart disk script som vi kjører, som kjører en short self-test på alle diskene en gang i uka, og så kjører en long self-test på alle diskene en gang i måneden. Og den kjører selvfølgelig off, så at den ikke krasjer med scrubbing eller andre viktige prosesser. Mm.
Tusen takk for at du tok deg tid til å presentere denne veldig interessante løsningen. Jeg er spent på å høre hvor det går videre. Jeg håper du kommer tilbake og forteller meg i trena. Absolutt. Det var kjempehyggelig, og takk for å få være med, og takk for å bli invitert. Ja. Ha det godt. Ha det bra.